Konkurranse gøy. Den følelsen av å lykkes og vinne, den veldig god. Det skal være litt melkesyre. Det kjenner vi jo på i de utfordringene som vi står overfor i industrien. Det tungt å endre seg, men det må til. Ja, og her ser dere jo da, kan jeg hele tiden følge med på produksjonen min til enhver tid, så nå viser det 1,5 kilowatt som da på en måte maksproduksjon på mitt solcelleanlegg. Nå går faktisk telleren bakover, for nå produserer jeg mer enn jeg bruker. Fornybar energi jo alfa og omega for å kunne redusere klimagassutslippene. I Norge har vi masse vannkraft, og det jo fantastisk, spesielt for vår prosessindustri. Når vi ser på verden for øvrig, så jo solceller en av de virkelig viktigste teknologiene for å greie å redusere CO2-utslippene. Det å resirkulere viktig, fordi en har et ansvar for at de kommende generasjonene har de samme ressursene tilgjengelig som det vi har. Så ved å resirkulere så sørger vi for en bærekraftig utvikling også for de som kommer etter oss. Og det gjelder ikke bare hjemme, men også i industrien. Dette avfall fra produksjon av silisium, som vi renser, separerer og gjenvinner her hos oss. Og da får vi et fint silisiumpulver, som kan gå tilbake til opprinnelig prosess, eller selges som et nytt produkt ut i markedet. God morgen, nå må du støvsuge. Det å bruke tid på støvsuging, det var litt sånn bortkastet. Støvsuging viktig, men andre kunne gjøre det bedre og mer effektivt, og det ville frigjøre tid til andre ting. Robotisering, automatisering, digitalisering ikke bare fyndord og PowerPoint-presentasjoner, men på full fart inn. Nå skal vi ha på litt ekstra farge. Jeg får utnyttet min kompetanse til å få hevt og sikret kvaliteten på Henning-Olsen, med at jeg kan utnytte den til å se forbedringspotensial, se hvor vi kan gjøre noe bedre, hvor vi kan ha innsparinger, hvor vi kan effektivisere, systematisere, standardisere. Alle de tingene som gjør at vi får en triveligere, enklere, raskere, billigere hverdag. Det veldig viktig for meg å være sosial både på arbeidsplassen og hjemme. Mine venner og mine kollegaer betyr veldig mye for meg. Så det betyr veldig mye å ha de rundt meg og trives med de. En annen ting med trivsel det jo god HMS, at man tenker gjennom de farene vi møter hele tiden og unngår de. Det jo en kamp hele tiden. Konkurransen den blir sterkere, og vi skal konkurrere med sterke aktører, både nasjonalt og internasjonalt. Og da det viktig å være flere som kan være sammen om å klare den konkurransen, for det en konkurranse. Det det hele tiden. ID-klyngen bidrar jo med forskning og utvikling på veldig mange områder. Helt fra den daglige driften og hele tiden kontinuerlig forbedring av våre prosesser. Men også å utvikle for eksempel nye renseteknologier eller nye prosessforbedringer for å gjøre prosessene våre mer energieffektive, som vil også ha store gevinster for samfunnet for øvrig. Sirkulær økonomi det en viktig del mot det grønne skiftet, og det går ut på at ressursene skal forbli i verdikjeden så lenge som mulig. Og for å oppnå det, så må vi redusere råvareforbruk, utslipp, avfall og energiforbruk til et minimum. Dette en vei vi må gå for å øke vår produktivitet, vår effektivitet, kvaliteten i våre tjenester og på våre produkter. Nytekning helt sentralt i industrien. Det den eneste måten vi kan overleve på lang sikt å komme med nye løsninger. I ID-klyngen så vil robotisering og det vi nå snakker om være en av kjerneaktivitetene fremover. Det jeg helt sikker på.
Det som gjør Henning Olsen kremen av iskrem, det er at vi alltid prøver å heve kompetansen til folk. Og når folk er kompetente og sikre på det de gjør, så er de villige til å utforske, de er villige til å prøve, de er villige til å sikre kvalitet og finne forbedringspotensialer. Men det er enormt viktig at man ivaretar interessene til mennesker, slik at man har en god, trygg og inkluderende arbeidsplass å tilby hver dag. Og sikkerhet det bidrar jo til et veldig godt arbeidsmiljø. At vi kommer tettere på hverandre, passer på hverandre. At det blir en sånn kameratfølelse blant oss medarbeidere. Det å få en forståelse av markedssituasjon, utvikling, informasjon, utdanning, veldig viktig. Og Eide-klyngen kan hjelpe bedrifter til å forstå konkret hva skal til, og hva må gjøres for å være konkurransedyktige. Så her har vi noen solcellepaneler. Grunnen til at vi fremdeles eksisterer etter 100 år, er jo at vi hele tiden har greid å drive nyskapning. I tillegg så har vi vært veldig flinke, og også de senere på å samarbeide. Og det tror jeg er helt sentralt. Det er X-faktoren. Samarbeid og lede an i nyskapning. Og det er jo gøy å lykkes. Den følelsen av å lykkes er veldig god. Så er det ganske mye teknologi som kommer til å modnes. Det er muligheter til å bygge veldig store anlegg. Workshoper som vi arrangerer i Eide-regi er veldig viktig for samhandlinga mellom bedriftene i klynga. Hvor vi i Eide-klyngen kan dele erfaringer og ikke minst også de feilene som vi har gjort. Dette er en unik måte å få kunnskap og dele kunnskap. På denne workshopen i dag så har vi jo fokusert på CCS, CO2-fangst og -lagring. Og dette her er teknologier som GE i nær framtid er nødt til å ta i bruk for å nå de klimamålene og den nullutslippsvisjonen som vi som selskap har. Vi har sett på karbonfangst og karbonutnyttelse. Kodeknekkersamlinger har vi kalt det når vi setter oss sammen og diskuterer hvilke problemstillinger som industrien kan ha behov for å løse. Enten det som i dag dreier seg om CO2, eller det kan dreie seg om miljøutfordringer, nye produkter, energi, forskjellige temaer. Kunnskap det er at flere hoder tenker bedre enn ett.